Det er gulljackpot, det er Oslo Grand Prix helg, og det er jo en weekend da som alle som er glad I travsport gleder seg veldig til, og det gjør vel også dere aktive, Lars-Anna Kolle. Ja, det en fin helg vi går I møte nå, så mange fine løp på Bjerkebanen, så vi får håpe at det vær og alt med oss, så tror jeg det kommer til å bli et topphelg. Ja, og spillemessig det spennende og utfordrende, får vi vel si, Espen? Ja, ja, det det, for det jo hester fra flere land her som litt vanskelig å sette opp mot hverandre og reise, og ja, det mye å ta hensyn til, det ikke lett. Mm. Pleier vel å gi ganske artig utbetaling på den lørdagen OGP-helgen? Ja, masse, og det tror jeg det gjør nå. Det krevende og vanskelig, og eller torsdagen gikk med, men jeg vet ikke om jeg så veldig mye klokere. Jeg håper det, I hvert fall. Uansett hva du har betalt før, så starter vi med blanke ark og skal forsøke å spå litt på forhånd, og her med rødt og grønt. Sju, og som deal har tre strake seire I raden. Hva tror herrene nå? Jeg vel en av de som kan vinne, men det jo kanskje litt tøffere imot for Ive som deal denne gangen, så jeg vil gardere med norske Hamptons og 14 Gas og Canes. Den kan, kommer han seg noenlunde I vei, 4% på den. Den så ut som om han var en litt grovarbeider, så vel en av flere den også. Så jeg vil gardere med en 4-5 hest der og ta med nummer 1, Desafinido også. Den hesten her gikk veldig bra på Færjestad fra dødens der, men klappet I sammen siste 100 på Rettvik sist. Men skulle den få bestemme litt, så kan den lede lenge. Ja, favoritten en vinnerkandidat. Jeg synes det et mye mer åpent løp enn det slik spillet satt per nå. Hamptons over 3000 meter. Jeg synes den kanskje litt for mye spilt. Aksjonsmessig om man henger sammen hele veien. Ni Sandsjøen Sigor synes jeg var strålende sist. Det kan være sjokket 2% på den. Det en del gode hester som ikke spilt. 5 Malo Vegeta, en av de. 14 Gasso Kang en tøffing, som Lars Anvar sier. Og hvis han treffer og kommer fint I gang, selv om det et langt løp, så kan det være et godt drag. En Desafinado til Bjørn Gop står også veldig fint til, og jeg helt enig I Færjestad-løpet var strålende. Ja, her skal det jaktes smeller. Det mye spill på noen, og så det nesten ikke noe spill på andre her. Du har nummer 10, Sweet & Sour, som står tøft inne, da, men skuffet man ikke på tripperen, sier Knut Mønster. 4 Stones Cape Medji, den stått distansen før, og perfekt inne. Du har Alloy GT som kommer ut etter pause. Det mange hester her som kan komme. Jeg skal ha med stort sett alle sammen. Det veldig åpent, og det mange lite spilt hester. Helrødt på Awesome Deal I innledningen av V75. Da ser vi på den andre avdelingen, og det var jo Flemming Jensen I første. Mer Flemming Jensen her med Stella Newman, og dette en ganske tung favoritt I spillet. Hva sier dere? Jeg trykker rødt, det en tung favoritt I spillet. Det en god tetsjans her, men jeg har lyst til å ha med nummer 9, Rasmina, som har vært bra I Danmark, og med litt fart her så kan den komme til slutt. 6 California stel, jeg varsler at den skal ladde ut, og den har vært bra. Jeg tror ikke den henter en lengde, men det kan bli litt kjøring til å begynne med, og da tror jeg kanskje nummer 9, Rasmina, kan komme, så 3-9 kan være et loss. Jeg mer I tro på Flemming Jensen denne gangen. Hun står perfekt til denne gangen, og jeg ser vel ikke helt fra meg hvem som kan fram og trykke her, så hun står fint I spormessig, sitter tidlig I tet her, så da får hun dirigere litt, så jeg tror at den leder hele veien. Hva med ambisjonene med Darling Nikki her som du skal kjøre? De sank jo selvfølgelig på sporet, men skal han gardere det Stella Newman, så hun klart aktuell. Hun veldig bra form og gjort fine løp. Nå blir det vel ikke dødens denne gangen. Det blir litt baki der, og da vi avhengig av tempo, men skal du gardere Stella Newman, så synes jeg kanskje Dalen Nikke jeg først ute. Ja, bra å ta med seg det. Ja, Stella Newman, jeg ikke sikker på at Flemming Jensen får til det. Hvis Olian Østre klinker til med California Estelle, så vi I fjor I fireårsløpene at hun var uhyre rask, og det riktig nok så Stella Newman da, men jeg håper og tror at Østre klinker til, og jeg synes hun var så god sist at det kan være en artig hest å ha med. Vi har mange uspilte hester som bra, en partytime, en av de står I inner
spor. Vi har hesten som Espen nevner, som har alt for lite spilt. Niras Minas, som har fine kvaliteter. Hva tenker du om det Kolle sier? Hvis du først skal gardere, da må du tenke veldig fort på Darling Nikki. Ja, jeg håper jo det. Jeg må eier hesten. Mm. Hun har vært veldig bra, men fra spor 12, du er avhengig av flaks, selv om hesten er god, men nei, det er jo innmellom lov av flaks. Jeg håper det er gjeldende for Darling Nikki, som er bra og er en seierskandidat hvis man på en måte ser borti fra Stella Newman, California Stell, som er gode hester i løpet i mye bedre spor. Ja. Avdeling nummer 3, Preben Søvik på stallen til Robert Berg. Han mener det er en bra mulighet for Malkin, den svenske. Det er hest nummer 3 i løpet. Det er jo to Malkin her. Morsomt nok. Hvordan vurderer dere hest nummer 3? Er det rødt eller grønt? At Malkin SC skal være favoritt, det er vel helt riktig, men han møter litt bedre kanskje hester denne gangen. Jeg tenker på nummer 10 US Mail EP, som sto i 5 i odds i Harper Hanover. Det tyder på høy klasse, så har jo gjort fine løp hele tiden, avhengig av selvfølgelig tempo fra bakspor det nå. Det er flere som kan vinne her, så Urakas Gilbert, Brixton US, Dame Alki, den vant vel i fjor. Hvis jeg ikke har hørt helt feil, så... Og min egen Malkin er vel ikke helt sjansløs den heller, fra et fint spor og bra form, så... Må gardere litt, men Malkin SC er vel en grei favoritt. Det var likt, Espen, vær så god. Ja, takk skal du ha. Jeg tror at nummer 3 Malkin SC kjører seg til tet, med en Wizard of Oz, og tar vel teten, og tror den fortskala har rygg, og... De verste motbudene mot da står i bakspor 10, 11 og 12. Da tror jeg at nummer 3 Malkin SC, som var veldig god i løpet på Solvall sist, var med på mye innledningsvis og var litt uheldig med ble trukket bakover litt der og hadde fin fart igjen i kassa. Sliter litt med aksjonen noen ganger, men i tet så tror jeg det går. Mm. Ja, jeg må gardere Malkin. Hadde jeg visst at han travmessig var helt 100, så hadde jeg stått alene på en jeg også, men jeg likte ikke at han mistet det litt til slutt siste gang. Det ikke alltid at leddbehandling er det som skal til for å få de til å bli fresh og fine, men jeg synes, og det har de ikke rekt til dette løpet. Så jeg litt tvilsom, men hesten den beste og en riktig favoritt. Nummer 12, Dame Alki, har toppform, skulle det bli ordentlig tempo. 2,8% på henne, det er stein hoppende gærent. Hun er ordentlig bra. Enig med Lars Anvart i US med i lepe, er seiersaktuell. Otto Bakel Spørdland, siste valg i løpet. Knallgod to ord bak Still Loving You, som kommer ut i langløpet på søndag sist gang. Det er et litt skummelt løp. Jeg synes 4 veldømla marka for mye spilt. Har jeg ikke spesielt tro på. Jeg synes 2 Malkin er litt for mye spilt og har mer tro på de jeg har nevnt. Mm-hmm. Da skal det handle om 4 Ilona Håleryd fra Peter Untersteiner, som trener og kjører. Men hva tenker dere? Kan Untersteiner gå seirende ut av dette? Ja, han kan det. Det er en bra hest, nummer 4 Ilona Håleryd. Vi har med noen andre her også. Nummer 3 Tyre Las har vært veldig bra i Danmark. Og vært ute på mye sprint, da. Litt usikker på distansen. Jeg tror at det skal gå fra kretsen rundt den hesten. 8 Uno Piccolini står ikke noe bra til, men det er en god hest. Så disse 3 kan holde 9 Nobel Amok, 6 Nikki Flaks deretter. Men 3 Tyre Las, det synes jeg kanskje skal først på. Ja. Jeg vil gardere Ilona Håleryd, selv om han står fint til denne gangen og kan sikkert være med å kjempe om seieren. Men nummer 9 Nobel Amok, den synes jeg var veldig god på OB forrige gang. I døden så trøkte seg til tet og kjørte fra Uno Piccolino med 20 meter forrige gang, selv om den ble litt feil for den rundt siste svingen, så var den Nobel Amok, den synes jeg imponerte stort. Så ja, det er en 4-5 stykker som kan vinne her. Marta Schipp slo Ilona Håleryd i samme løp forrige gang, men da fikk Marta Schipp det helt sydd opp, så ja, bruk en 5-6 hester her. Ja, jeg er stort sett enig med Lars Anvar. 9 Nobel Amok må jo være det gode spillet i løpet.
rått inntrykk i det siste løpet. Og skulle jeg spilt i en hest, så det helt klart ni Nobel Amok I løpet. Og så det 2% på Team Martaship mot favoritten Ilona Hollerid, som vel stod på 44. Og tross alt så vant Martaship løpet sist, selv om Ilona Hollerid strengt talt var bedre. Men skillet stort, men draget, ni Nobel Amok. Ja, og hvis du skulle spilt en, så det Nobel Amok, og hvis du skulle spilt en, så det... Ja, nummer 3 Tyrelas, men jeg skal ikke spille bare igjen. Nei. Men det står først på ranken, jeg forstod deg rett. Ja, det riktig. Ok, da skal vi se på den femte avdelingen. Vi kommer til deg, Kolle, med 7 Vik Emil her, men hesten som står alene bakerst, det Teknojerken og Anders Lundstrøm Vålen, så trener hesten. Han har tro på at dette går veien I forholdsuttalelsene. Kan gå. Mm. Det langt tillegg, da. 15 Teknojerken som... gikk bra sist den. Det interessant hester foran. Jeg synes nummer 7 Vik Emil interessant. Jeg. Litt usikker på distansene, men står 20 meter bedre inne enn 8 og 11 nå kontra løpet 20. mai, og da således også nummer 10 Sjøkongen, da, som står likt med 8 for litt siden her. Du har nummer 9 Spik, som hvis den fungerer aksjonsmessig, så den helt klart aktuell. Hentet 20 meter på nummer 2 Tysvær Loki I det femårsløpet I fjor. Da hadde Steinfax 40 meter tillegg på nummer 9 Spik, hentet jo ikke de 40, men hentet 25 cirka. Mm. Så den står 20 meter bedre inne nå. Det litt åpen. Jeg må ha med noen hester her. 2 tilsværloke også. Jeg har tro på seier foran der flåten. Men 7 Vik Emil, 9 Spik, som ikke rørt. Vi får se hvordan den fungerer I... Ja, vi får ikke sett det for innlemmingsvis, hvordan den I varmingen. Men hvis den fungerer og sånn, så det det. Den spennende. Teknojerken jo en av flere som kan vinne I løpet her, men jeg kjørte nummer 10 Sjøkongen forrige gang på Biri. Den gjorde mye jobb selv, og via fireren siste 800 og sto på helt inn. Til at det 500 meter til, det tror jeg bare en fordel. 6% absolutt spillbart. Tysværloke vet jeg trener bra. Villa Scato har gjort veldig fine løp, og Steinfax står jo på tillegg, da, men han... kan jo mye I sine beste stunder. Min egen Vik Emil har veldig bra form for dagen. 3-1 jeg litt usikker på om noen fordel, men gjemmer jeg den litt bort underveis nå, så håper jeg skal få luke 300 igjen. Da den absolutt best. Da kan det gå fort I 300 meter, håper jeg. Men litt usikker på distansen at det kan... være kanskje litt I lengste laget, men som sagt, vi får prøve å gjemme den bort litt og kjøre I rygg her hele så lenge det kan gå fremover, så håper at det klaffer litt. Kolle vil spare kruttet og ha litt tur når det gjelder Stian. Hva sier du om favoritten når det gjelder 15 Teknojerken? At både 15 Teknojerken og 13 Steinfax to veldig gode hester I løpet som med spilt, men jeg synes dette et åpent løp. Jeg stoler liksom ikke helt på dem, selv om de bra. 2 Tysværloke har jeg sett i trening. Den hesten vet jeg operert, og han ser mektig fin ut. Så jeg skjønner at Geir Flåten har god tro på den, så det på en måte uttaket mitt I løpet om jeg skal velge meg en hest I noe jeg synes et vidåpent løp. Helt enig med Lars-Martin Sjøkongen synes jeg var knallgod I sitt siste løp. Det en tøffing. Mm. Avdeling nummer 6, det Per Oleg Midtfjell som nå skal ut og kjøre 2 Pandora Face fra stallen til Lotfi Cold Genie, og dette favoritten I dette hoppeløpet som også betaler 100 000 I første premie. Jeg vil gardere Pandora Face som en av 2 som kan vinne som jeg ser det på forhånd. Det New Star Power ved siden av den. Synes jeg har kanonform og kjapp I vei og sprint. Tror jeg bare et stort pluss. Så jeg vil også løpe på 2 og 3. Jeg banker jeg nummer 2 Pandora Face som står veldig fint til nå. Det ble innvendig reise. Gikk bra til målet likevel. Det kom via sporene der på Solvalla og står endelig fint til igjen nå. Det startsiden da, om man klarer å holde nummer 3 New Star Power ute. Men uansett så skal det være en god sjanse. Per Oleg Midtfjell opp I sulken også. Det tror jeg også det ikke noen minus I hvert fall, tror jeg. Han flink, så 2 på Andorra Fates, den banker for meg.
Ja, det er en god S Pandora Face, men jeg tror 4 Grease Boko henter en lengde på det. Jeg håper Wilhelm Pahl ikke mister det helt og skal bombe til, for jeg helt enig med Lars Anvar. 3 New Star Power har vært veldig bra nå. Superform, og jeg håper at han gjemmer henne litt, for det blir tempo her. 4 Grease Boko i tet. Bjørn Gopp, han kommer til å fyre av 5 Escada BR, som lynrask når den funker ordentlig. 2 Pandora Face jo også rask og god, og de 3 nevnte er vinnerkandidater, men 3 New Star Power er hesten jeg har mest tro på. Ja. Da det finalen igjen, og vi har en klar favoritt med Magnus Tein Gunnarsen, Emir Labros, en hesten ble pratet litt om inn mot Oslo Grand Prix, selv om noen kanskje synes det var litt vel mye, men her kommer han ut som klar favoritt i V75-finalen på lørdag. Skal vi trykke rødt eller grønt? Grønt for meg i alle fall. Jeg synes han har vært så god at det går ikke an å spille imot den. Han har vært rett og slett helt rå, og han har vinnet lett mot veldig gode hester. 11 fotolavek er vel det verste motbudet, som ikke er så mye spilt. Det er en hest på vei opp i form. 10 Heartbreaker VS, fantastisk gode hester, men jeg tror ikke de rå på 2 Emir Labros, som er helt rå. Jeg synes Emir Labros hadde vært veldig moro å sette den i SAS Oslo Grand Prix, for det en underdog, og hadde ikke gjort seg bort i det løpet, spør du meg. Så da det løpet her skal han vinne, han står perfekt i denne gangen, og har vist kanonform nå på slutten, så jeg tror han, om han ikke sitter tidlig i tet, så plukker han det ned utenpå. Så jeg tror det at det en vinner. Så er det ikke SAS, det VG. VG, ja. Det veldig viktig. Det henger i gammelt. Ja, jeg ser jo at nummer 2 Emir Labros har en solid vinnersjans. Det har vært kanongod, men jeg spekulerer imot det, i og med at jeg har 2 andre banker som jeg synes innsatsprosentmessig mer interessante, og spekulerer da at hun kan kanskje ha en dårlig dag, selv om jeg hjertet håper på Emir Labros. Jeg synes det en fantastisk god hest, men spillmessig så må jeg ha på den andre 10 Heartbreaker VS, 11 fot eller vekk. Nå med en Exceptional Boko var bra i Untersteiner regi sist. Det blir litt sånn på grunn av at 2 Emir Labros er mye spilt. Selv om det V75 og vanskelig, så prøver jeg meg på 2 andre banker. Gulljackpot spiller med seg interessant, og det skiller litt på hva gutta tenker om de ulike løpene. Vi kan se på oversikten hvordan det ser ut. Hva gjelder det røde og grønne helrødt på som deal? Lars Anvar har tro på Stella Newman og Malkin Esse, får vi si da. Espen trykker grønt, og så det rødt helt ned til vi kommer til Pandora Face, som Espen har tro på. Overvekt av grønt, som den eneste av de 7, er 2 Emir Labros. Sånn ser det ut. Og da vi klare for en herlig helg, Stian. Ja, det blir stor stas. Jeg gleder meg til å se VG Oslo Grand Prix på søndag med norsk veldig god hest i løpet i Gøran Antonsens nummer 2 Lionel, som trakk det beste sporet og viste på det siste hvor skapet skulle stå. Og så har vi et kort til i BBS Sugarlight også. Espen, takk skal du ha så langt, og Lars Anvar, lykke til ute i banen der. Takk for det. Yes. Da må vi bare si lykke til dere som skal spille også. Husk å få med deg live lørdag klokka 12, og så henger vi på utover dagen. Lykke til med spillet.